Unnskyld, hvor er togstasjonen? Unnskyld, hvor er togstasjonen? Togstasjonen er der borte. Togstasjonen er der borte. Takk skal du ha. Er det langt? Takk skal du ha. Er det langt? Nei, bare 5 minutter. Nei, bare 5 minutter. Må jeg ta bussen? Må jeg ta bussen? Nei, du kan gå. Nei, du kan gå. Hvilken vei skal jeg gå? Hvilken vei skal jeg gå? Gå rett fram og sving til venstre. Gå rett fram og sving til venstre. Til venstre? Ok, takk. Til venstre? Ok, takk. Vær så god, ha en fin dag. Vær så god, ha en fin dag. Du også. Ha det bra. Du også. Ha det bra. Ha det. Ha det. Hei, jeg trenger en billett. Hei, jeg trenger en billett. Hvor skal du reise? Hvor skal du reise? Jeg skal til Oslo. Jeg skal til Oslo. Enkeltbillett eller tur-retur? Enkeltbillett eller tur-retur? Tur-retur, takk. Tur-retur, takk. Det blir 200 kroner. Det blir 200 kroner. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Når går neste tog? Når går neste tog? Om 10 minutter. Om 10 minutter. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Ingen årsak. God reise. Ingen årsak. God reise. Er dette setet ledig? Er dette setet ledig? Ja, vær så god. Ja, vær så god. Takk. Går denne bussen til sentrum? Takk. Går denne bussen til sentrum? Ja, det gjør den. Ja, det gjør den. Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Kanskje 20 minutter. Kanskje 20 minutter. Stopper bussen ved biblioteket? Stopper bussen ved biblioteket? Ja, det er tredje stopp. Ja, det er tredje stopp. Perfekt, jeg må dit. Perfekt, jeg må dit. Jeg også. Jeg jobber der. Jeg også. Jeg jobber der. Å, så hyggelig. Å, så hyggelig. Ja, det er en fin jobb. Ja, det er en fin jobb. Unnskyld, jeg er lost. Unnskyld, jeg er lost. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Jeg skal til museet. Jeg skal til museet. Hvilken linje tar du? Hvilken linje tar du? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Du må ta den røde linjen. Du må ta den røde linjen. Hvor er den røde linjen? Hvor er den røde linjen? Gå ned trappen der. Gå ned trappen der. Takk, du er veldig snill. Takk, du er veldig snill. Ingen problem, lykke til. Ingen problem, lykke til. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Ha det. Hei, beklager, jeg er sein. Hei, beklager, jeg er sein.
Det er greit, toget kommer snart. Det er greit, toget kommer snart. Når går det? Når går det? Om 5 minutter. Om 5 minutter. Uff, jeg må løpe. Uff, jeg må løpe. Ikke bekymre deg, vi rekker det. Ikke bekymre deg, vi rekker det. Er du sikker? Er du sikker? Ja, se, der er toget. Ja, se, der er toget. Flott, jeg er så lettet. Flott, jeg er så lettet. Kom, vi må gå nå. Kom, vi må gå nå. Ja, la oss gå. Ja, la oss gå. Her er plattformen. Her er plattformen. Unnskyld, går dette toget til Bergen? Unnskyld, går dette toget til Bergen? Nei, dette går til Trondheim. Nei, dette går til Trondheim. Å nei, jeg tok feil tog. Å nei, jeg tok feil tog. Du må gå av neste stopp. Du må gå av neste stopp. Når er neste stopp? Når er neste stopp? Om 2 minutter. Om 2 minutter. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Ta toget tilbake. Ta toget tilbake. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Vær så god, ikke stress. Vær så god, ikke stress. Ok, jeg prøver. Ok, jeg prøver. Alt blir bra. Alt blir bra. Det er så mange mennesker. Det er så mange mennesker. Ja, det er rush hour. Ja, det er rush hour. Jeg liker ikke dette. Jeg liker ikke dette. Jeg heller ikke. Jeg heller ikke. Reiser du hver dag? Reiser du hver dag? Ja, til jobben. Ja, til jobben. Hvor jobber du? Hvor jobber du? I sentrum. Og du? I sentrum. Og du? Jeg er student. Jeg er student. Hvor studerer du? Hvor studerer du? På universitetet. På universitetet. Kult. Hva studerer du? Kult. Hva studerer du? Hei, kan du hjelpe meg? Hei, kan du hjelpe meg? Ja, selvfølgelig. Hva trenger du? Ja, selvfølgelig. Hva trenger du? Når går toget til Stavanger? Når går toget til Stavanger? Det går 3:00. Det går 3:00. Er det direkte? Er det direkte? Nei, du må bytte i Kristiansand. Nei, du må bytte i Kristiansand. Hvor lang tid tar reisen? Hvor lang tid tar reisen? 5 timer. 5 timer. Det er lang tid. Det er lang tid. Ja, men toget er komfortabelt. Ja, men toget er komfortabelt. Ok, jeg kjøper billett. Ok, jeg kjøper billett. Perfekt. Her er skjemaer. Perfekt. Her er skjemaer. Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Ja, takk, jeg ser dårlig. Ja, takk, jeg ser dårlig. Hvor skal du? Hvor skal du?
Til sykehuset. Til sykehuset. Kom, jeg følger deg. Kom, jeg følger deg. Du er så snill. Du er så snill. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem. Hvilken buss må jeg ta? Hvilken buss må jeg ta? Nummer 12. Nummer 12. Kommer den snart? Kommer den snart? Ja, om 5 minutter. Ja, om 5 minutter. Tusen takk. Tusen takk. Fint vær i dag. Fint vær i dag. Ja, veldig fint. Ja, veldig fint. Reiser du langt? Reiser du langt? Til Drammen, og du. Til Drammen, og du. Bare 3 stopp. Bare 3 stopp. Du er heldig. Du er heldig. Ja, jeg bor nær. Ja, jeg bor nær. Jeg reiser 1 time. Jeg reiser 1 time. Hver dag? Hver dag? Ja, det er slitsomt. Ja, det er slitsomt. Jeg forstår det. Jeg forstår det. Men jobben er god. Men jobben er god. Billetter takk. Billetter takk. Vær så god. Vær så god. Denne er ikke stemplet. Denne er ikke stemplet. Unnskyld, jeg glemte det. Unnskyld, jeg glemte det. Du må stemple billetten. Du må stemple billetten. Hvor er maskinen? Hvor er maskinen? Ved døren der. Ved døren der. Må jeg betale bot? Må jeg betale bot? Ikke denne gangen. Ikke denne gangen. Takk, jeg er lei meg. Takk, jeg er lei meg. Det er greit. Husk det neste gang. Det er greit. Husk det neste gang. Jeg skal huske det. Jeg skal huske det. Unnskyld, hva er sone 2? Unnskyld, hva er sone 2? Det er området utenfor sentrum. Det er området utenfor sentrum. Trenger jeg ekstra billett? Trenger jeg ekstra billett? Ja, du gjør det. Ja, du gjør det. Hvor kan jeg kjøpe den? Hvor kan jeg kjøpe den? I automaten der. I automaten der. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 40 kroner ekstra. 40 kroner ekstra. Ok, takk for informasjonen. Ok, takk for informasjonen. Ingen problem. God tur. Ingen problem. God tur. Takk, det samme. Takk, det samme. Ha det. Ha det. Å nei, jeg glemte å gå av. Å nei, jeg glemte å gå av. Hvilket stopp skulle du til? Hvilket stopp skulle du til? Operaen. Operaen. Det var forrige stopp. Det var forrige stopp. Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Gå av neste stopp. Gå av neste stopp. Så går jeg tilbake. Så går jeg tilbake. Ja, eller ta bussen. Ja, eller ta bussen.
Hvor lang tid tar det å gå? Hvor lang tid tar det å gå? Kanskje 10 minutter. Kanskje 10 minutter. Ok, jeg går. Ok, jeg går. Lykke til. Lykke til. Skal vi ta trikken? Skal vi ta trikken? Ja, det er billigst. Ja, det er billigst. Har du kort? Har du kort? Nei, jeg må kjøpe billett. Nei, jeg må kjøpe billett. Jeg har månedkort. Jeg har månedkort. Du er heldig. Du er heldig. Ja, jeg sparer mye penger. Ja, jeg sparer mye penger. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 500 kroner per måned. 500 kroner per måned. Det er rimelig. Det er rimelig. Ja, hvis du reiser mye. Ja, hvis du reiser mye. Jeg skal kjøpe det. Jeg skal kjøpe det. Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Ja, takk, jeg ser dårlig. Ja, takk, jeg ser dårlig. Hvor skal du? Hvor skal du? Til sykehuset. Til sykehuset. Kom, jeg følger deg. Kom, jeg følger deg. Du er så snill. Du er så snill. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem. Hvilken buss må jeg ta? Hvilken buss må jeg ta? Nummer 12. Nummer 12. Kommer den snart? Kommer den snart? Ja, om 5 minutter. Ja, om 5 minutter. Tusen takk. Tusen takk. Fint vær i dag. Fint vær i dag. Ja, veldig fint. Ja, veldig fint. Reiser du langt? Reiser du langt? Til Drammen, og du. Til Drammen, og du. Bare 3 stopp. Bare 3 stopp. Du er heldig. Du er heldig. Ja, jeg bor nær. Ja, jeg bor nær. Jeg reiser 1 time. Jeg reiser 1 time. Hver dag? Hver dag? Ja, det er slitsomt. Ja, det er slitsomt. Jeg forstår det. Jeg forstår det. Men jobben er god. Men jobben er god. Er dette nattbussen? Er dette nattbussen? Ja, den går til Majorstuen. Ja, den går til Majorstuen. Går den hele natten? Går den hele natten? Til klokken 4. Til klokken 4. Det er bra. Jeg jobber sent. Det er bra. Jeg jobber sent. Jeg også. Jeg også. Hvor jobber du? Hvor jobber du? På restaurant. Og du? På restaurant. Og du? På sykehus. På sykehus. Det er viktig arbeid. Det er viktig arbeid. Takk. Ditt også. Takk. Ditt også. Ja, vi trenger mat. Ja, vi trenger mat.